Vi runder av hjemmesesongen I hvert fall Tom, med å slå Bryne. Det ble litt sent, men vi kom I gang til slutt. Og hvordan vil du oppsummere den sesongen? Det står I en kamp igjen, men vi jo så å si ferdig spilt nå. Ja, det har vært en fest hele veien. Fantastisk moro. Positiv reise hele veien. Jeg synes vi har vært stabile hele år, og det har nok vært kjennetegnet at vi har klart å dra I land en del trepoengene som har kunne gått bikka begge veier. Og vi har hatt et solid lag, vi har to gode elvere, og det tror jeg kanskje en av suksessen vi har I det laget, da. At vi har såpass mange som fremme og bidrar og har lyst til å komme inn på laget, og det gjør at de som starter føler ekstra press om at de presterer hele tiden, og det sunt. Så det nok det som har fått oss til at vi står her I dag, så jeg kjemper med noe. Var det noen ganger du ikke trodde på det, holdt jeg på å si? Nei, jeg trodde på det hele veien, men det klart sesongen skal spilles, og man blir litt nervøs selv om man leder med en del poeng på slutten her. Så det ikke så mye som skal til før du roter det bort, så vi sto på vårt og jobbet hardt hver dag, og det ga opprykk, så det fantastisk moro. Hvordan vil du beskrive følelseslivet inne I garderoben akkurat nå? Visste naden om at dere skal spille Obos neste? Ja, det har vært en berg- og dalbane, men nå det bare... Det ubeskrivelig. Fantastisk moro. Det så deilig å dra den klubben her opp. Takk, forhåpentlig kan vi gå en vei av det oppover. Det her var barndomsklubben min, så det var gøy å komme tilbake og være med og bidra og få det laget her opp I Obos-ligaen. Men vi ikke ferdige enda, så vi skal gjøre en jobb neste år også. Men så det fest I kveld først da. Nå det fest. Takk. Takk for kaffen.